flytoget, satt ved siden av en bergenser, business-bergenser, verste sort. Helt sinnssyk mann. Og han snakket med en engelskspråklig kollega, men allikevel så hadde han mer bergensk aksangen enn vanlig bergensk. Han la ingenting imellom. Oss vanlig, får vi si. Vi legger til en aksang når vi snakker engelsk. Det enten amerikansk aksang eller brittisk aksang, ikke sant? Å, faen av dere som legger til brittisk, for øvrig. Men han, Bergens businessmann, han satt der, og han snakket da mer bergensk enn vanlig bergensk. Han bare, Mike, first of all, I'm talking to the guys from Lithuania. I'm talking to the guys from Belarus. I said they had to continue this war. They had to revalue the contract. It's a real blow. It's a, let's cross fingers, Magnus. Let's cross fingers, the two